Og lite visste vi at dette skulle være et transformerende øyeblikk for Fast Candy. I tillegg, hvis vi ikke hadde hatt tilstrekkelig med penger på bedriftskontoen vår innen mandag, så hadde bedriften vår stått overfor store konsekvenser. Fast Candy. Fast Candy. Fast Candy is one of the fastest growing business in Norway. Så å streve etter en perfekt forretningsplan, en feilfri åpning og en upåklagelig nettside er ikke mulig. Men som vi understreket fra begynnelsen, så tar det tid å vokse, og oppstarten er alltid litt vanskelig. Hvis det var enkelt, ville alle gjort det. Dette var uten tvil det mest avgjørende risiko-belønning-øyeblikket vår bedrift hadde møtt. Og flere aviser dekket faktisk historien vår. Noen av dem portretterte historien vår i et positivt lys, mens andre tok en mer kritisk tilnærming. Oppmerksomhet i markedsføring er viktig, uansett om det er negativt eller positivt. Et produkt som hadde betydelig oppmerksomhet var jo selvfølgelig drikken som het Prime. I mellomtiden så fikk vi en samtale fra en av våre leverandører som tilbød oss å kjøpe 6 paller av verdens mest ettertraktede drikke. Og da hadde vi ankommet release-dagen, som var lørdag 12. november. Og denne dagen så solgte vi Prime for... Kan du gjette?